Hei, jeg heter Leike Nygrim, og jeg skal snakke litt om overganger i PowerPoint. Det bruker vi hvis vi skal lage en litt freshere, artigere PowerPoint, og det å animere overganger mellom lysbildene. Det ikke vanskelig. Du trykker på det som heter transitions hos meg, eller eventuelt overganger hvis du har norsk PowerPoint. Og da får du opp disse mulighetene her. Og kanskje flere. Vi kan velge mellom ulike varianter, det bare å prøve seg fram. Vi kan velge her sånne streker, gå på den neste, der kan vi velge for eksempel shape, står det her. Så en sånn, whoops. Vi kan gå på neste, vi kan velge split. Vi kan gå på neste og velge push. Og dere ser at for hver gang jeg har lagt til en sånn overgang, så får vi en liten stjerne til venstre for lysbildet. Det flere muligheter her. Vi kan velge fracture. Den jo artig. Vi kan velge se på flere muligheter som jeg synes var litt artige. Prestige, vet ikke hva det var. Oi, sand. Eller denne her var kanskje den siste vi hadde. Den skulle hete sjuende. Men samme det, den kan vi velge gardiner på. Da har vi valgt overganger på alle lysbilder. Hvis du ønsker å legge overganger på lysbildene dine, så ikke bruk så masse forskjellige overganger som jeg har gjort her for å vise, for det gir et veldig, veldig rotet inntrykk. Hold deg til en eller kanskje to overganger, og kanskje du ikke trenger å bruke dem på alle, kanskje bare noen ganger. Du kan velge å ha overganger på museklikk. Da har du kontroll på hvor lenge hvert lysbilde fremme. Eller du kan velge at det skal være etter en bestemt tid, et antall sekunder. Når du så har lagt på de overgangene du ønsker, så kan du se på dem med lysbildeshow. Her ser vi lysbildeshowet. Jeg har allerede kommet opp på første bilde. Første bilde av den gamle komfyren min. Andre. Tredje. Dere ser det ulike overganger som har kommet inn her. Det var jo veldig enkelt. Her har vi det femte. Og her har vi det sjette. Så her det bare å prøve seg fra. Og det var i grunn alt jeg hadde tenkt å vise dere.